Light. Vi på Autonavia I Fredrikstad, og I dag skal jeg prøve en BMW 7-serie. Og så skal jeg vise dere litt av bildene de har her. De har Porsche, Audier, Mercedeser, de har mye fett, ass. Så jeg skal vise dere de. Jeg tenker jeg først skal ut og kjøre litt. Prøve ut BMW-en, jeg skal ha med Eiman, og så etterpå så viser jeg dere litt av bilene, og så må dere gå på linkene I beskrivelsen og sjekke ut siden deres. Så let's go, let's go, let's go! Deilig, deilig! Deilig, deilig! I dag så skal vi kjøre en BMW fra Autonavia I Fredrikstad. Jeg har null peiling på BMW, og ja, det blir gøy. Så vi har med Eiman her som skal fortelle litt om bilen mens vi kjører, og så får vi se hvordan det går. Sweet! I'm gonna try, gonna try, gonna try. Work till I die, till I die, till I die. I'm gonna fail and get up, cause I'm not giving up on my dream. I'm gonna cry, gonna cry, gonna cry. Chasing the highs, yeah, the highs, yeah, the highs. I'm gonna fail and get up, cause I'm not giving up on my dream. I'm not into drinking, that's just wasting time. I'd rather be spending it on working out. Oh, what? Fancy, ass. Ja, fancy, ass. Det litt for fancy. Så holder bremsen, ja. Så holder den. Ja. Alright. Så hva slags BMW det her? Dette her 740D, en 7-serie. 306 hestekrefter. 306 hester, ja. Det 12-modell, hvis jeg ikke feil. 12-modell, nice. Det en ganske, ikke så gammel eller annet. Mye ligger den utenfor da? Den ligger utenfor 379.000. 379.000, ja. Yes, yes. Deilig Porsche, jo. Ja, da bare å kjøpe den greien her da. Jeg har aldri hatt sånn der heads-up display for heller. Dritfett, ass. Hva det heter? Ja, kanskje jeg skal kjøpe meg BMW. Kanskje det. Nei, pappa hater BMW, vet du. Værste av et. Han skal bare ha japser. Det var derfor jeg måtte ha med japaner. Og japaner, ja. Så jeg måtte ha Lancer. Nei, Lancer jo, eller Evo jo, det Evo eller Lancer liksom? Jeg skulle ønske det Evo, ass, men det bare, nei, halvannen liter, 105 hester. Men det fett da. Race med fan til da. Helt sikker. Ja, jo, det drar, det drar. Det jo diesel, altså, den drar ikke så mye på starten, men etter hvert så går den bare. Men han har ikke shippet den her. Hvor mye får du hvis du shipper da? Kan nett komme på 360. Men vi shipper ikke bilene våre uten visst kundebil da, fordi vi samarbeider jo med en shipper-turningsselskap, men det jo veldig risky å shippe en bil. Ja, det det. Ja, man kan jo skade bilen seg selv. Ja, for den ikke laget for liksom å ha... Ja. Han laget for liksom oljen litt da. Ja. Søsteren min hadde jo en sånn her C63 hybrid. Ja. Og den var jo chippa, og det var jo hybrid, altså hver gang du bytter motoren, bytter fra elmotor til vanlig bensinmotor, så bare knirka den og ikke ville bytte, så var det en gang vi gikk tom for begge to, og da bare var vi strandet på Dampnes. Såpass, ja. Ja, det suger. Sykt komfortabel bil, ass. Ikke sant? Så hvis du vil, kan vi kjøre gjennom byen til Gris, for det gikk snu hvis du vil. Det helt opp, det burde du, ass. Tja, jeg vet da. Ja, vi kan ta en tur gjennom byen da, så vi kommer rundt her igjen. Why not? Det lenge siden jeg har vært I Fredrikstad, ass. Altså. Kvart her siden sommeren. Sete, eller så bare gjør du det. Woohoo! Alright, ok, så da styrer den fart og sånn selv? Da styrer farten, og så hvis den ser en bil nærme for deg, så bare stopper den selv og... Ja, bremser ned og... Bare, wow! Du setter bare beina vekk, og så lar bilen gjøre seg selv. Jeg tør man stole på det, da. Ja, det det, da. Det som hvis du har en Tesla med autopilot da, jeg vet ikke om jeg hadde tørt å bare sitte sånn og la han kjøre. Ja, den der Mercedes-en her, det kjørte som den der E-klasse I går. Nei, den var jo, den kjørte jeg altså selv mot. Gjør du det? Ja. Fy faen, altså. Det litt fett da. Ok, så nå, det sånn lane assist. Det jeg skulle på? Nå du på lane assist. Så da holder den seg på innsida hvis det merket opp liksom? Ja. Ok. Altså hvis du kommer for ned med bil. Ja, det Ok. Så... Ikke se på meg, jeg ser dum ut med kamera på huet her. Nå må du se hvor liksom var det du drømme, kompis. Prøv å ikke drepe noen kidsa der, da. Ja, det må vi ikke gjøre. Rett litt over politistasjonen. Hissig, ass. Ja, hissig, ass. Police chase. Har du sett de der videoene fra Stockholm? Jo, ja, dem, ja. Den der med BMW og... Ja? What? Der den, Satan. Ja.
Nei, de der police chasen i Stockholm, ass, dem De gjorde det med en R6 også. Ja, jeg så det, ass. Kjører rundt uten skilter og kjører med sånn finlandshett og... Men det jo sjukt, og liksom, de bare stikker frem og så bare setter seg ikke lav, bare ødelegger den, liksom. Og så sjukt, og så legger det ut på YouTube, da. Fy fader, ass. Ja, det gutter, ass. Ja. Da... De sitter jo i musikk med musikk og bare kjører og politiet bak dem, og de bare... Liksom, de ser en politibur og driver og tar børn. Ja, ja, prøver å få dem etterfra. Ja. Jeg ser jo noen av videoene, så gidder jo ikke politiet følge etter dem engang. Det det. Har de vet som ikke har sjans, vet du? Kanskje det det vi skal gjøre i dag? Kanskje det, ja. Police chase. Police chase med ærlig. Yeah. Deilig, deilig. Deilig, deilig. Tenkte bare filme sånn der for å se hvordan det ser ut litt på... Litt nærmere fra mitt view. Så her har vi jo... Jeg synes det så fancy med sånne skjermer og sånne. Men det sånn det jo i alle biler nå. Ja, det det altså. Og så har vi jo sånne vehicle-status, og da viser jeg noen status av... Ja, ja, du har dekktrykk og temperatur og... Det har du. Fancy, altså. Yes. Wow. Det litt for moderne for meg, den greiene her, altså. Hvis jeg hadde hatt en sånn bil, hadde jeg bare suttet og trykket og prøvd ut masse ting mens jeg hadde kjørt, altså. Nei, du har 0-0. Det alt du trenger. 0-9, ja. Ja. Gilly. Sant, ass. Jeg vet ikke om dere ser heads-up displayet. Jeg tror dere ser det. Det fett, ass. Jeg har alltid synes det kult. Det sånn der futuristic high-tech... Det som suger, jeg skulle egentlig hatt kamera så dere fikk se meg herfra, men... Det GoPro-kamera her har... Det skulle seg på og av som du selv vil, så... Dessverre så får dere bare herfra og litt fra andre kamera i dag, men sånn er det. Dessverre. Ja. Og komfort, når vi tar på komfort, så bare smuta, bare armen smuta, liksom. Ja, ja. Så da den ikke så høy på responsen, så hvis du prøver å gasse nå... Ja, ja, mye treigere. Så når du tar den på Sport Plus, da går jo transmission da, alt sammen i sick mode. Ja, for da det med en gang. Da det bare en... Bon gass. Bon gass hele tiden. Heftig, ass. Nei, du må glede deg til neste bil som du kjører. Ja, jeg spent, ass. Hvis folk gira på å se mer biler fra Autonavia, så må dere kommentere nedenfor. Så må dere følge dem på Instagram. Det må vi. Vi har jo Facebook også. Facebook, Instagram. Er det flere sider de skal følge dere på? Nei, vi har jo både, og så har vi nettsiden vår, da. Ja. NO. Jeg slenger alle linker også nedenfor, så får dere klikke inn der og titte. Så må dere følge og like. Hva det du som styrer Instaen? Jeg styrer Instaen, men det av og til sjefen som sjekker alle meldinger og svarer og sånt. Jeg bare tar den igjen. Nei, i dag funker det ikke vikeplikt, ass. I dag er det bare å kjøre på, ass. Vikeplikt.exe har... Ass, failed. Failed. Se på greiene her, liksom. Uff. Oi, maka. Yeah. Ute, jeg skal handle julegaver. Kjør du. Vær så god. Deilig, deilig. Snill gutt. Deilig, deilig. Erling snill dag. Ja, det noe nytt. Det noe nytt. Første gang snill. Ja, det bra. Mac Drive med kamera på huet. Ja. Deilig, deilig. Oreo Deluxe. Hei, vær så god. En Oreo Deluxe. Det var det. 43, 43. Jau, jau. Jeg synes det så smalt her, altså. Og her det, det veldig utenfor. Jeg er livredd, altså, når det ikke min bil også. Skrape bil til sjefen. Digg. Det han sin? Ja. Ikke det han nå. Morgen. Det... Ja. Deilig. Deilig, deilig. Jeg føler jeg ser så dum ut, ja. YouTube life. Nei, jeg har lagd sånn der, hva heter det? Jeg har lagd din vant og sendt et vlog som er jævlig dårlig. Har du? Ja, dårlig. Nei, det er fett da. Ja. Ligger den ute da? Ja. Det var litt på YouTube, ikke minst. Deilig, jeg skal legge ut link til videoen til Eimann nedenfor. Nei, den sender jeg etterpå. Gå, subscribe og like. Deilig, deilig. Deilig. MT-125. Deilig, deilig. Woo! Morgen. Hjertelig. Ha det godt da. God jul. Hjertelig. Ja. Altså, hva er det? Dude, kjør litt lenger frem da. Bare parker. Er det akkurat eller kjør litt hjem? Skal jeg ryggen inn der? God plass.
Jeg håper dere likte den videoen her. Nå skal jeg gå inn og filme litt av bilene der inne. Og så, hvis dere vil se video med noen av de andre bilene, så må dere kommentere nedenfor. Og følge gutta på Insta og Facebook, og sjekke ut motorvloggen til Eivann. Så takk til Big Boss for lånet av bil. Deilig, deilig. Husk å like, kommentere og abonner, så snakkes vi. Bye bye. Det skal bli gøtt å få av seg.